Heisan verden, og hjertelig velkommen tilbake til Kim Akereser spiller Borderlands 2. Borderlands 7. Nå har vi akkurat kommet oss inn til Sanctuary. Vi har akkurat kommet oss inn døra. Ja. Yes. Inside the door. Oh yeah, I came inside the door. Nei. Kanskje ikke alligevel. Det skjer tiden ofte. Nei, ja. Ja, du går inn døra, så bare spømmer du inn døra. Så du det som sto i Ringblad forresten, for en stund tilbake? Det med innbrudstyver og det 30 sekunders greiene? Nei. Nei, de skulle skrive at en innbrudstyv, ikke sant, at han bruker 30 sekunder på å komme inn i huset ditt, da. Ja. Men så hadde de skrivet, det var typo, så han skriver at en innbrudstyv bruker 30 sekunder på å komme inne i huset ditt. Åh, så jævlig tight artikkel. Åh, oh, nei, så er det sånn, hey. Det høres ut som han går under huset ut, så bare, så går han ut igjen. Så tar han fra 30 sekunder. Ja, da er det ganske raskt da, da. Hør du faen meg på, da? Ja, han har spart seg et par uker, da, vet du. Ja. Nei, fy faen, altså, det er jo usagt. Superfølsom. Ja. Ja, det må jo være noe sånt nå. Ja. Collect reward. Da har vi fått reward og greier. Åja. Hos han der kølla der. Chapter 5. Plan C. Meet the guard at the gate. Vi prøver det så langt det er mulig da, eller? Og ja. Sånn, å gjøre story missions er sånn straight forward. Ja, det kan være. Meet the gate at the guard. Ja. Så at det ikke tar så lang tid før... Så at det ikke blir... Fann, jeg får skyre! Du. Prate med meg. Du. Han vil ikke. Pleasure to meet you, sier han bare. Vault Hunter. It's an honor. Vault Hunter. What the fuck? Jeg snur litt rundt, ja. I hit you! I hit you! Jeg prøver å gå over til han og si, prate med henne igjen. Sånn. Se på meg. Hva er det du driver med? Du bare står der borte. Jeg prøver å gå over til han her og bare prate med henne. Jeg bøyer meg ned foran. Han vil faen ikke prate med han, eller jo? We will succeed. Meet the guard at the gate. Ja, vi har møtt han. Der! Det tok ikke tid! Du måtte bare suge. Ha ha ha, ja. Vet du hva det her er for noe? Nei. Det var aliens all over again. Åh, var det to sånne. Ja, med døra, ja. Meet the guard at the gate. Kom igjen, at gate. Meet guard at gate. Det var en pen dame. Ja, hun er sexy. Ja. Jeg løp mot da. Ja. Jeg rakk ikke fram, hun var borte. Hvor er det du skal igjen da? Speak to town mechanic. Det er her nede, det er tydeligvis. Speak to the town. Prat med hele byen. Ja. The epic mission. Er det her inn? Nei, men faen da, Tolle. Sånn. Der, nei, men nå fikk jeg ikke se for det, hun dama. Han der var ikke så søt. Jo da. Sånn roler han igjen da. Han er overalt, han. Han er det. Ah. Sko da. Sko. Fast da. Andre tyske artister. Fast da. Han er mye kul, han heter Vespa. Vespa? Ja. Vet du også. Ja, hva faen er det han vil... Slutt å prate. Helvete. I'm going to probe you. Ja. Come on, probe. Probing! Initiating probing. Ja. Target initiated. Ja, vi venter fortsatt vi. Vi kan se om han skal hoppe over, skjønne. Ja. Oi, han vil gi oss nå.
Oi. Take Iridium. Pick up the fuel cells. Pick up. Ah, de var oppe. Ah, damn it! Rassel. Da må vi finne trappa, da. Du prøvde å gjøre sånn til sammen, hva stod du her? Ja, det var akkurat det jeg gjorde. Der var en batteri-ting. Ja, da, jeg fant den andre. Så da skal vi gå til det andre stedet vi skal gå til, som kommer nå snart. De bruker ikke lang tid i det hele tatt. Nei. Du har sluttet å prate i en møkkete mann. Catch my rain! Ja. Yeah! Nå er jeg sikker på. Install first fuel cell. Nå er jeg på G, vet du. Det er greit at det meste dialogen og skuespillere er flinke med innimellom, så kommer sånne dummer og ting som ikke hører hjemme. Åh, hva da? Nå får jeg med det. Det er nice. Det er Borderlands da. Ja da, men det kommer liksom andre... Hvorfor skulle hun si det? Du vil ikke vite hvorfor folk vil si ting i Borderlands. Help Scooter buy something from Crazy Earl. Ja, jeg gleder meg som et uvær til å vise... Oi! Til å... Jeg legger litt nå innimellom, faktisk. Hvorfor det? Gjør du det? Ja, da, innimellom bare. Vi får se, det er ikke sikkert det blir sånn. Vi får se, nei. Det jeg skulle si, samme er faen. Jeg gleder meg til å redigere siste episode av Aliens. Jeg gleder meg som et uvær. Ja. Ja. Uff. Det var bra greier. Ja, det har faktisk når vært selv borte i mitt liv. Ja. Ja, vi får ha noe for det. Så jeg er sikker på at MacGyver kan lage en bedre slutt med strikkepinner og... Hummerlokk i... Ja, pizza. Rykpakka. Pizza-eske. Ja. Nå har den... Jeg skulle ha hatt den der typiske slutten da, med sånn her på MacGyver, vet du. Når Murdoch for eksempel detter den der fjellveggen, hvis du har sett det. Ja. MacGyver! Så ser du den der usannsynlig dårlig lagde dokka, som er... Finns det forresten et MacGyver-spill? Gjør du det? Nei, gjør du det? Jeg spurte hva du gjør det. Du håper ikke det. Du tror ikke det. Det hadde vært genialt morsomt. Nei, jeg tror ikke det, altså. Ja, du får liksom en syltestrikk og to binders, og så skal du lage en atombombe, ikke sant? Ja, det er det som er hele poenget. Ja, men du må finne hvordan du skal lage det av de tre tingene. Ja, det er, ja, som sagt, det er det som er hele poenget. Det er sånn puzzle. Åh, ja, der ja. Du styrer egentlig ikke med hva vi gjør noen spennende, du bare kommer til nye steder der du må bruke forskjellige ting og lage rare ting med. Så skjønner den. Det er ikke så lett å forklare. Hva han med hva vi driver med. Jo da, det er veldig lett. Der ja, der er vi på chapter 6, alt vet du. Han mister chapter. Da er det Roland her igjen da. Roland, Roland, Ongmo. Rolling. I'm rolling. The Firehawk. Oi! Hva skjer? PC-en gikk plutselig skjermspar, eller skjønner jeg ikke hvorfor han gjorde det. What the fuck? Mye spesielt. Oh, it's deep inside of me. Hvorfor beveger jeg ikke munnen da? Jeg vet ikke, det gjorde jeg ikke Borderlands 1 heller. Så, da var det ikke hun da, men uansett den der personen som drar i Q-kameraet der da. Den gjorde ikke den, eller? Nei. Den er så langt nå. Ja, go to Frostburn Canyon. Bare løper det. Ja, det gikk greit, ja. Change, change. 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 You can't change. You can't change me. You can't change me forever. You have two unspent skill points, ja. Jeg har det også, ja. To? Ja, hvordan er det en da? Er det start? Nei, det er select, kanskje. Ja, det stemmer ganske bra, ja. Ikke har det møtt, da bare. Or... mission complete. Jeg har fått reward, da, jeg som ikke har fått meg. Jeg sa det til deg, da. Ja, ja. Lærer nye ting hver dag. Vi får se hva jeg egentlig har drivet med for noe her, da. Du må ikke spørre meg. Kjæsja, tjei!
Empty. Altså. Hva er dette for noe, for eksempel? Gunlust, Rampage, ja, vi prøver litt her, og vi tar den med. Bare tar den? Sånn. Ja. Sånn. Nå kom jeg, Christer. Så begynner du da. Travel cancel. Sånn som det som var morsomt da vi allerede har brukt et kvarter. Dette må jo bli klippet bort uansett av dette greiene her. Bla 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 bla. Loading, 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 loading. Så ikke klipp bort noen ting. Nei. Finn på klipp bort loading. Så klippet så det bare er loading screens. Ja. Det er sånne der highlights i Borderlands 2. Men, du må bare stoppe, du. Ja. Er det harde på håret? Jeg har spilt litt under et kvarter, tror jeg, men... Det er liksom... Får ikke gjort så mye mer. Nei, nei. Det er greit, ja. Ja, men da har vi vært i byen, og vi har pratet med han Garden. Ja, dette var en dritspennende episode. Her skjedde det masse skyting! Ja. Sånn. Ja. Sånn, det var sånn masse skyting. Ja. Ja, men da prates vi, og ja. Sånne ting. Vi må si tusen takk til alle i dag også. Ja, jeg vet ikke. Ja, vi må jo det selvfølgelig. Det gjør vi. Ja. Vi sier takk til alle sammen som følger med oss, og hele den biten der, og så kan vi bare si ha det bra. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg sitter og vinker, men det er ingen som ser det uansett. Det stemmer ganske bra. Så jeg hadde ikke tenkt å si det. Nei. Ja, men. Ha det bra, nå vinker jeg igjen. Ha det!